god må ingen bli tilbake. Det er derfor Trykirken finnes, for å få med oss flest mulig til himmelen. Alt hva vi gjør er gjennomsyret av det her, og forkynner de gode, glade nyhetene om Jesus som er verdens frelser, veien, sannheten og livet. Det står om Jesus i Johannes 4. Jesus ble trøtt på reisen. Vi sang her, vi er underveis. Har du vært trøtt noen gang? Jeg har vært det. Trøtt under reisen. Trøtt på en eller annen ting, noe som har drabbet, møtt oss. Nå var Jesus heldig, han ble trøtt. Kanskje ikke han hadde med seg vannflasker. Han var trøtt ved brønnen. Vi kan også være trøtte, like ved kilden. Men hvordan skal vi få slukket vår tørst? Vi ser Arne Flermo. Vi var inne i, her inne på det, et av de første møtene vi hadde for 9 år siden, nå snart. Ja. Og så fikk du en drøm etter den opplevelse som vi hadde sammen. Og så sier vi må gi folket det beste. Vi må gi det Jesus. Og det er det vi holder på med her i Turistkirken. For Jesus sier, om noen tørster, han kommer til meg og drikker. Og den som tror på meg, som skriften har sagt, fra hans indre skal det flyte strømmer av levende vann. Det var en dame en dag her, ikke i år, men før. Etter møtet så kommer hun til meg der ute, og så sier hun da at budskapet i dag, det var rett til meg. Ja, vil du ta imot Jesus? Ja. Så ba vi sammen ute med bilene her og tok imot Jesus. Og det var enkelt og det var greit. Så sier jeg, skal jeg ringe hjem til en menighet eller noen du er kristne som kan hjelpe deg videre på veien hjemme? Så sier du det. Jeg er aktiv i en menighet, men ingen hjemme vet at det er en frafall. Hva hadde skjedd nå? Hva hadde gått tom for olje? Og det går tom for livet i Gud. Og når vi kristne går tomme for det som har med Hellig Ånd i oss å gjøre, det som har med åndens frukter i oss å gjøre, ikke sant? Så kan vi bli litt utidige og ramlete og tråkige å ha med å gjøre. For da blir det kjøtt, og det er ikke noe særlig. Så teksten i dag, vet jeg at du skal komme inn på, jeg vet ikke hva du vil si, men i hvert fall for meg, for det er Kristi domssøndag i dag, og det er også Kristi kongedag i dag. Og teksten skal Per undervise om her og tale over, så det gleder vi oss til. Men kjære venner, oasens visjon er, som vi har hørt, at flest mulig til himmelen, men også er, vi kaller det for oase, at dette skal være en kilde, en Jesus-kilde, hvor den hver som kommer her, enten det er en gammel frelst, eller nyfrelst, eller ufrelst, skal få drikke av den kilden som gir evig liv, som vi igjen gjør at vi flyter over til andre som er rundt oss. Så vi er en Kristi velgjort til å få være med og hjelpe hverandre, heie på hverandre, og få med oss flest mulig til himmelen. Så har vi også opplevd det at det er folk som kommer fra forskjellige steder hjemme, som reiser hjem igjen og er fylt og glad. Som en sa da, at man måtte legge ned menigheten for noen år siden, på en øy oppe i Nord-Norge. Nå skal jeg reise hjem og starte den opp igjen. Han hadde møtt Jesus. Han hadde fått påfyll her inne og ny frimodighet. Ja, som det står om disiplene, vet du. Det ble jo fylt på pinsedagen i kapittel 4 på serien 4:31, så står det at de hadde en bønnemøte, og så ble de fylt og de talte Guds ord med frimodighet. Trenger vi ikke det, folkens? Da trenger vi å bli fylt med den hellige ånd. For det følger med å bli fylt med den hellige ånd. Og hvordan blir vi fylt med den hellige ånd? Ved å drikke, øse med glede av frelsens kilde. Nå kan jeg snart begynne å preke, Per, men det skal du gjøre, så nå skal jeg slutte. Neida. Takk, Jesus. Jesus, takk at du er kilden med det levende mann og det evige livets ord. Takk, Jesus, at vi kan få komme til deg alle sammen og få ny påfyll i kveld hos deg. Så er ikke forandringer skiftende skygge, og din kilde går aldri tom og tørr. Hjelp oss til å fylle opp både i våre liv og i kannene våre for, og i vannflaskene. Herre, så vi har nok under vandringen, så vi ikke går trøtte og gir opp. At vi skal få være med for å høste inn for himmelen.
Signe hver eneste ene av oss, og hjelpe oss i oasen her til å være midt i din kjærlighet, midt i det livet som strømmer fra deg, med fokus på deg alene. I Jesu navn. Amen.